Nå er jeg i Göteborg på Volvo Trucks Experience Center for å få lov til å teste den helt nye Volvo FH Aero-serien. Den mest effektive Volvo noensinne laget. Super aerodynamisk. Her har det handlet om å få forbruket ned. Det handler ikke bare om å lage en tøff lastebil. Men her har de fått forbruket ned og lage en mye mer aerodynamisk lastebil. I tillegg så har de utviklet en helt ny motor. En 17 liters motor som du nå kan få i 600 hester, 700 hester og 780 hester. Det råeste som finnes på lastebilmarkedet. Twinturboen også har byttet ut med en svær enkelturbo. Men utseendet på denne bilen er fantastisk kult. Og se hva de her har gjort. Her har de også lagd en snutebil light. De har bygd ut snuten med 24 cm. De har glattet ut alle mulige flater for å få minst mulig luftmotstand. De har byttet ut de tradisjonelle lastebilspeilene med kameraspeil, så du har monitorer på hver side på innsiden. De har også flyttet logoen ned for å gi bilen et mer muskuløst uttrykk. Og aldri har Volvo-logoen vært så stor som den er her. Og nå har også Volvo fått, følg med nå, en kjempestor benk med to integrerte koppholdere. Utrolig tøft. Denne bilen har også forbedret iSafe og iC-systemet. Volvo har aldri lagd en så effektiv lastebil noen gang. Og nå skal jeg også få lov til å dra ut og teste den. Ikke denne, men en som er enda lengre. En som er 34,5 meter lang, det er sant. Og veier 60 tonn. Tror du jeg har det fint på jobben i dag?